Ja, alle sammen jo verdige finalister. Vi skulle helst ha kåret alle tre også til vinner, men det er nok ikke sånn det er. Det blir kjedelig da, så da blir det bare tull. Vi må ta en. Vær så god. Skal vi se hva som står på kortet? Skal vi se. Vinneren av årets reiselivspris har satset offensivt, svært offensivt, og bør være et forbilde for innovative reiselivsentreprenører i Norge. Bedriften er et håndfast eksempel på at man kan lykkes gjennom å satse på spisse opplevelser. Å tørre å gå nye veier og treffe akkurat på det kunden vil ha er utfordrende. Vinnerens konsept har vakt oppsikt internasjonalt og viser at den lykkes ved å tenke nytt. Vinneren av reiselivsprisen 2010, det er Juve Landskapshotell! Gratulerer. Ja, det er feil at det blir. Jeg gir meg ikke. Så, hit, mine venner. Her. Den mikrofonen. Ja, dette var stort, og det var sterkt. Og dette her har vært et stort, stort eksperiment. Og det har ikke vært mulig å gjennomføre det uten Nasjonal Turistvei, som kom med arkitekten og har vist at med prosjekteringer, med miljø- og planavdelingen i Møre og Romsdal fylke, som ga oss lov til å gjennomføre dette eksperimentet i verna natur. Nordahl kommune, Innovasjon Norge, som har bidratt med støtte til prosjektet. Barna mine her, som har hatt en far som har sett ut som har vært spinnvill innimellom. 5 år med prosjektering, restaurering og bygging. Og ikke minst jeg må også takke naboene mine i Valdalen og rundt Gudbrandsdalen for det de har holdt ut med han her sprø karen fra Ålesund som kom inn og satte litt bygda på ende og på kartet. Tusen takk alle sammen.